det er jo ikke et rop, det er jo bare en form for monoton lyd som er spesielt å høre. Men vi skjønner jo at det er ikke et dyr, det er en menneskelyd. Hun ene matrosen setter søkelyset rett på der hun hører lyden fra. Og da er vi 30 meter ifra, kanskje. Så vi finner han raskt. Altså, når vi kommer til stedet, så har han da, ligger i vannet og ligger i fosterstilling med vest. Og jeg sier det at det er vesten som redder han her. Han hadde ikke klart å forholde seg flytende så lenge uansett, uten vest. Jeg har opplevd å vært med nå og redda. Så lenge han klarer seg nå, ser det ut som, så er det vel mitt syvende liv da. Et før jeg begynte i redningsselskapet, og så har jeg da vært med på 6 i redningsselskapet. Jeg har også selv blitt redda. Så jeg teller ikke den da. Så det er klart at det er en spesiell følelse. Og du blir egentlig litt mer glad i de kollegaene dine. Fordi at du vet det at hadde vi ikke vært det teamet for eksempel som vi var nå, denne gangen. Og det gjelder alle, liksom. Det gjelder de som sitter på hovedkontoret, som har gitt oss utstyret og som følger oss opp i tykt og tynt. Og kollegaene våre, om det er i Mandal på Bill eller om det er Inge Stensland i Arendal, som vi er nærmest, så har vi så utrolig mye felles. Det er kollegialt, og jeg ser det når vi jobber spesielt sammen med etater, politi, brann, kystvakt, ambulanse, seeking, luftambulanse og så videre. Så blir det alltid sånn kollegialt. Du føler deg liksom velkommen i gjengen, at nå står vi sammen om dette. Og jeg er veldig service-minded på jobb også, sånn den private jobben jeg har. Og jeg ønsker å videreføre den. Og jeg synes det er utrolig deilig å se mennesker som, i det de ser oss komme, så kan du nesten se at de smiler selv om de står i en vanskelig situasjon. Og det er en utrolig god følelse. Og av og til så får vi frysninger, altså. Fordi at vi ser at her har vi gjort en forskjell for enkelte mennesker.